Hallo? Hallo? Hei, vet du. Vi kokker, vi elsker jo å bruke små poteter. De er delikate, det går fort, og du bevarer identiteten til poteten uten å dele de opp. Pikante patatas bravas, klassikeren med en hot vri. Og nå har Gartner kommet med norske små poteter i små poser. Mindre poteter, mindre poser, mindre matsvinn. På gartner.no så har jeg lagt ut mange superenkle potetoppskrifter.